Da skal vi prøve å få de her søylene til å begynne å røre på seg. Nå står jo søylene i ro, og de er for nært han i starten. Så vi stopper spillet der. Så går vi inn på den der. Jeg har kalt den for, den heter figur 1, så kanskje vi nå skal endre navn på de her tingene, sånn at vi skjønner hva de er for noe. Så hvis vi kaller den der for søyle, så har den et navn som er greit. Tilbake. Og på den så kan vi jo kalle den for Flappy. Og så kan vi kalle den for bakke. Altså, der kolen. Dit den ikke skal. Da kan vi gå inn på søyle. Og nå er vi på skriptet for søyle. Det første vi kan gjøre, det er å plassere de her søylene sånn at de er litt lenger inne på skjermen. Så de, når spillet starter, så er de omtrent her. Og så skal de begynne å gå bortover mot venstre. Så da tar vi når flagget klikkes, når spillet starter, så skal søylene begynne å gå bortover der. Så da kan jeg jo legge inn styring og si, jeg kunne ha sagt for alltid, men jeg tar bare gjenta så og så mange gang. Og da skal den bevege seg bortover i X-retning. Så hvis vi går på bevegelse der, så sier vi endre X med 10. Så kan vi se hva som skjer. Start. Her gikk de i feil retning igjen. Så den skal ikke endres med 10. Vi kan prøve å endre den med minus 10. Det gikk veldig fort, så kan prøve å endre den med minus 3. Se hvordan den farta er. Den er grei. Kanskje, ja, vi må tilpasse det etter hvert. Å gjenta det 10 ganger var jo ikke nok. Jeg flytter, den står der nå, så. Men da var det jo det at vi må passe på at den blir stående her, så vi tar den her gå til XY. Før noe skjer. Start. Og så går den for kort, og så tar jeg, sier jeg gjenta 100 ganger da. Vi ser hvordan det blir. Det er litt for lite, de skal komme nesten helt ut av skjermen der. Så hvis vi tar 120 ganger der. Og så stopp og start. Nå ser jeg, ja der kom den fint ut. Nå ser jeg at åpningen mellom søylene er for liten. Og det kan jeg fortsatt gjøre noe med hvis jeg går inn på trakter på søylene, og så gjør åpningen større her. Jeg behøver å flytte søylene fra hverandre. Sånn. Så hvis du nå starter spillet, så ser du at det er en større åpning som fuglen kan fly mellom. Så nå beveger da de to søylene seg. Vi skal forlate de søylene litt. Jeg skal bare vise skriptet på nytt så du ser det. At først går den til starten. Og så begynner den å gli mot venstre. Ved at jeg gjentar 120 gang, endrer x med minus 3. Så hver gang så endres x med minus 3. Og da går søylene av seg selv mot venstre. Sånn. Den er stort sett bevegelsen til søylene. Vi må lage flere kopier av de søylene. Vi skal se på